Tenk når kyren beter utom hen, da, så står det og lager ost og kikker på. Det er jo ikke noen bakdel egentlig at den har så fin utsikt fra arbeidsplassen sin. Da. Nå så begynner jeg virkelig å tette på plass. Jeg synes det er så artig å se på at det faktisk reser seg et bygg nå som vi har konstruert og, og planlagt. Og, ja, det er utrolig artig. Kult! Den dagen veggene kom opp, for de kom jo opp på en dag, så tenkte jeg sånn, åh, endelig at det faktisk ble noe tåenighet. Mm. Så da ble jeg litt rørt. Ja. Tror vi har huset på alt? Ja, eller nei. Helt sikkert ikke. De store tingene har vi huset på. I påvente av at bygget skal stå ferdig, da, så har vi jo tenkt litt hva skal vi gjøre, for vi har jo lyst til å produsere. Så da har vi fått tak i en kjøkkenkonteiner som vi har innredet som et midlertidig ysteri. Og det har vi begynt å yste nå. Og vi ser jo det at osten vår har vært veldig godt mottatt. Og nå har vi faste kunder, og vi kunne jo ikke vente helt til januar med å fortsette å levere mozzarella til dem. Da får dere servert signaturretten vår. Det er biffsmørbrød med mozzarella fra Vuku. Dilmoen går. Vær så god! Mozzarella fra Vuku, ja, det er et kjempegodt produkt. Da. Den er fast og god i konsistens. Veldig god naturlig smak. Jeg heier veldig på lokale produsenter. Så for oss som har holdt på med mat- og drikkeopplevelser, det er veldig artig å kunne vise til reisende og våre lokalbefolkning hvor mye bra som finnes i Vuku. Nå så leverer vi mozzarella til 9 forskjellige plasser. Ja. Og det er jo ganske bra. Så jeg føler jo at vi nå før meieriet står klart, så har vi allerede etablert merkevaren Vuku gårdsmeieri og mozzarella fra Vuku. Mm. Det var jo ikke en del til planen. Nei. En bonus. En bonus, ja. Vi undervurderte det lokale markedet. Vi har jo sett for oss Trondheim, der vil de kjøpe mozzarella. Men så ser vi Innherred da. Det er dem som etterspør mest. Og det er så godt da, å bli på en måte mottatt i lokalmiljøet på at en mozzarella fra Vuku kan også selges i Vuku. Det er jo bærekraft på høyt nivå.